2 mot Levanger i dag. Hvordan ser du på kampen? Jeg ser på den at jeg er irritert at vi ikke får 3 poeng i en sånn kamp. De har ja, 3 sjanser med straffesparket. Og vi må redde for å få et poeng i en sånn kamp hvor vi egentlig vil sitte her med 3, mener jeg da. Altså det er et vanskelig lag å spille mot og sånt, men utifra kampbildet og sånn, og hva vi presterer og hva vi har av sjanser, så bør vi ha skåret flere mål og håpe oss å slippe mindre. Vi skal jo ikke være i en kontringsfase på vårt egen dødball, corner, og så kontrer vi inn 1-1. Selv om vi får 2-1 rett etterpå, så er det liksom, jeg vil heller ha 2-0 da, enn 2-1. Så jeg er litt småamper nå, kjenner jeg, i kroppen, at vi ikke sitter med 3 poeng. Altså gutta prøver å gjøre det de kan, og jobber godt og sånne ting, men det er noen sånne slurvefeil, føler jeg, liksom, sånn i spillet vårt, og spesielt i boks, liksom, og motstandernes boks. Vi er jo så puslete og pinglete inni den boksen der, at ja, du kunne ha stått der og måka med noen folk, på en måte. Vi måka med i den forbindelse med at man tar duellen. Så og ofte er man skuffet etter kamper når man ikke får poeng. Nå er jeg forbanna etter den kampen der. Er det noe quick fix på å løse opp i sånne utfordringer? Nei, altså det er jo ikke, altså for helt ærlig, det er jo ikke en dårlig fotballkamp vi spiller. Det er bare sånn at det er derfor det er irriterende å ikke sitte her med 3 poeng. Vi er jo med i siste kvarteret, kjører jo kampen fullstendig og skaper jo en par, 3-4 store målsjanser. Og i førsten så møter vi et godt organisert lag som er ganske vanskelig å spille mot i den 3-5-2-systemet sitt og sånne ting, 5-3-2. Men vi traff jo på inngangen med hva vi visste om kommet, og på den fikk vi jo, kan du si, 1-0-skåring også. Nei, det er bare litt sånn at det er irriterende å ikke sitte med 3 poeng her. Det må bare slutt på at alle lag som møter oss sier at vi er det beste laget de har møtt, og så er vi der, så da får vi prøve å lokke noen matcher snart. Ok da, ny arbeidsuke, ny bortekamp neste helg. Hvordan skal vi riste av oss dette her og så jobbe videre? Nei, det går frem til. Altså, det er jo fotball og idrett, det er jo sånn at det kommer nye sjanser, så vi kan ikke gjøre det. Igjen, vi spiller ikke en dårlig fotballkamp, det er ikke dit jeg vil. Jeg er mer irritert på en del enkeltsituasjoner og sånne ting ute her som gjør at vi taper 2 poeng. Så det er ikke noe quick fix sånn at vi skal inn og gjøre masse rart på treningen nå. Vi må bare få litt mer fantenivåsk helt inn i boksen til motstanderen. Ja, der synes jeg vi svikter mest, faktisk. Det er vel sånn som vi på tribunen også ser det, så det er nok enig i det, men Lia som redder en straff her, det blir jo viktig det også. Ja, men det burde ikke ha vært viktig. Nei. Sant? Det er en kontering de får, sant? Og et straffespark, så det er bra at han redder, men vi skulle jo ikke hatt 2-2 der, eller Levanger skulle ikke hatt 2-2 der. Vi skulle ha ledet den kampen, så. Men det, når det først skjedde, så er det jo selvfølgelig det er viktig, men det skulle aldri ha skjedd, den viktigheten der. Nei, men vi ser det på, så sier vi bare ja, lykke til inn mot neste nye oppgave. Ja, like blir på mandagen. Det er rett. Ja.